Hallo. Hei, Nisit Natwani. Unnskyld? Det er fra Norsk Tipping på Hamar. Er du klar over at du har vunnet 8,7 millioner i lotto? Unnskyld, jeg ikke forstå. Du har vunnet 8,7 millioner i lotto. Snakk til min bror. Iqbal, unnskyld. Hallo. Hei, det er Norsk Tipping på Hamar som ringer. Nisit har vunnet 8,7 millioner i lotto. Snakk med min fetter. Hallo? Hei, Nisit har vunnet 8,7 millioner i lotto. Ikke forstå. Snakk med onkel. Hallo? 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 Hei, Nisit har vunnet 8,7 millioner.